kjære alle sammen, gratulerer med dagen og hjertelig velkommen til grunnlovskonsert. Det veldig hyggelig at dere har funnet veien inn I kulturhuset I dag, og vi skal nå klare å finne den gode 17. mai-stemningen. Det tre avdelinger på konserten I år, og dere møtte først Arktisk Philharmonis Kammerorkester, ledet av konsertmester Yoko Kawami. Vi spilte først vår kjenningsmelodi, første sats av Holbergsvitten, av Edvard Grieg, og den og han kjenner nok mange av dere. Og det to stykker til på programmet, og vi henter inspirasjon I år fra naboland både I øst og I sør, Finland og Danmark. Først Sibelius Andante Festival, og dette stykket ble direkte sendt fra verdensutstillingen I New York med et ønske om verdensfred og vennskap mellom alle lands nasjoner. Og stykket har denne optimismen og lengselen I seg. Nå må det sies at denne verdensutstillingen var I januar 1939. Så det gikk jo ikke helt som komponisten håpet på, men idealet og drømmen like aktuell I dag. Og fra Danmark så skal vi få dansk folkmusikk, og vi spiller to stykker I ett, sekstur og tørvedans, og dette skikkelig trampemusikk. Vær så god!
Thank you.